Vet du hva? Vi så drittlei av å bli undervurdert I Norges Wrestlingforbund. Det faktisk ikke bare gutter som kan slåss. Nei, langt ifra, så vet du hva? Vi har en utfordring til dere. Tommy P og TJ. 16. april, Hamar Kulturhus. Da det oss to mot dere to. Tar dere utfordringen? Jentene mot guttene. Så dere får bare sitte der hjemme og drikke deres siste tequila shot. For det blir den siste tingen dere har å feire. Tommy P. TJ. Vi får lage kamp på Hamar den 16. april. Det stil! Tar dere utfordringen? Dette har vi ventet på I en evighet. Nå blir det bråk.